Trond Dahl går inn på A-plass. Han hadde faktisk 144 km I timen om morgenen. Kurt Sigve Hår, venstre bane. Med sin Pontiac Transam. Magnus Gård Hansen, høyre bane I en 70-modell Dodge Charger. 440 motor. Vi da inne I Hognestad Trafikkskole, Bad Boys. 770, heads up, start. Charger vinner. Pro 3, alle tre gule lampene starter samtidig. Første mann til mål, nærmest mulig 7,7 sekunder, ikke under. Go!